Men ja, altså. Jo, jeg vet personlig utifra folk jeg kjenner da, og folk jeg vet som vet om som er, som sitter fast i de forskjellige miljøene, blant annet rus, at de sliter med å liksom å klare å strekke ut hånda for å ta kontakt med en som meg da, fordi de føler kanskje at jeg gjør noe med livet mitt, og at jeg kommer meg videre i livet, og at de kanskje ikke gjør akkurat det samme, så du kanskje ser litt ned, mer ned på seg selv, eller at de på en måte undervurderer seg selv og har litt dårlig selvbilde. Så det gjør at de tror at dersom de tar kontakt med meg, så faktisk prøver å gjøre noe med livet mitt, at jeg kommer til å dømme dem, eller se ned på dem, distansere meg fra dem, noe som ikke er realiteten. For til syvende og sist, så er vi venner, så er vi venner liksom. Jeg, det er ikke det at jeg støtter det du gjør, men jeg kommer til å være en kompis som kommer til å prøve å prate deg ut av det. Og går det ikke, så har jeg gjort mitt liksom.